President, ved inngangen til 2013 er det delvis et dystert bilde som preger deler av verden. Situasjonen i Syria er fastlåst, og det er sterk frykt for at Assad vil bruke kjemiske våpen. Sikkerhetsrådet er lammet og uten evne til å presse på for politiske løsninger gjennom for eksempel sanksjoner. Og president, situasjonen i Syria kan bidra til å destabilisere hele regionen. Flyktningestrømmen til nabolandene Libanon, Jordan og Tyrkia har nådd over 400 000, og antallet internt fordrevne øker. Det er nå nærmere 1,5 millioner internt fordrevne i Syria. Komiteen har nettopp besøkt flyktningleiren Kilis i Tyrkia, 5 kilometer fra grensa mot Syria. Det er en stor bekymring når vinteren nå står for døra. At de titalls tusen som er på den syriske siden av grensa og ikke kommer seg over til Tyrkia eller nabolandene. De har ikke husly, de har ikke mat, de har ikke brensel, og først og fremst, de har ikke beskyttelse. De er svært utsatt, særlig for luftangrep fra regimet. Det er viktig at Norge bidrar humanitært med det vi kan for å lette situasjonen for flyktningene både i Syria og i nabolandene. President, i Egypt er situasjonen svært spent. Og folket har igjen funnet veien til Tahrir-plassen etter at president Morsi utstedte et dekret som ga ham mer makt, samtidig som en ny grunnlov ble laget svært raskt, uten nødvendig balanse i grunnlovskommisjonen. Da den arabiske våren hadde sin begynnelse, så understreket Høyre at det var en svært gledelig utvikling. Samtidig mante vi til nøktern optimisme. Vi hadde sett diktaturer falle, men fortsatt ikke sett reelle demokratier reise seg. Utfordringene med grunnlovskommisjonen var et av de problemene vi diskuterte da komiteen var i Egypt i mai 2011, nettopp frykten for at en ny grunnlov ikke ville bli hverken demokratisk eller vedtatt av et tversnitt av de politiske partiene. 29. november gikk palestinerne til FNs generalforsamling og ba om oppgradert status. Det fikk de. Høyre har støttet og støtter regjeringens linje om å stemme for en slik oppgradering, gitt forutsetningene om at oppgradert status ikke er et alternativ til forhandlinger, at Israel ikke på noen måte må delegitimeres, og en klar avstandstagen fra vold. Tidspunktet for å gå til generalforsamlingen kan man selvsagt diskutere. Når det likevel ble gjort, var det også viktig å bidra til at Hamas ikke ble ytterligere styrka på bekostning av Fatah ved å stemme mot palestinernes bruk av et diplomatisk virkemiddel. De siste årene har et hvert trekk fra begge parter gått utenom forhandlingsbordet. Men det er altså bare ved forhandlingsbordet de utestående store spørsmålene om grenser, om flyktninger, Jerusalem, sikkerhet kan løses. En tostatsløsning virker nå lenger unna enn på svært lenge, men situasjonen kan ikke bare ses gjennom israelsk-palestinske briller. Det må til en løsning i hele regionen. Vi ser fortsatt europeiske utfordringer både av økonomisk og politisk art. Fløypartier på begge sider av skalaen opplever økt oppslutning, og menneskerettighetssituasjonen i Russland er i stadig forverring, og det samme ser vi i Ukraina. Hviterussland er fortsatt en mørk flekk i vårt nærområde. President, Høyres utviklingsbudsjett er 900 millioner kroner større enn det budsjettet regjeringen la fram for 2012. Da 2012-budsjettet ble lagt frem, sa daværende utviklingsminister Erik Solheim følgende, citat, «Jeg er stolt over nok et rekordhøyt budsjett for norsk utviklingssamarbeid», citat slutt. Høyres alternativ vil altså være en ytterligere styrking av et rekordhøyt budsjett. Vi har valgt å satse særlig på noen områder der vi plusser på utviklingsbudsjettet. Sivilt samfunn, mer spesifikt jenter, utdanning og godt styresett får 120 millioner kroner ekstra. Menneskerettighetsarbeidet styrkes med 100 millioner kroner utover regjeringens forslag, og FNs høykommissær for flyktninger, UNHCR, får styrka bevilgningene med 70 millioner kroner. Et helt nødvendig tiltak. Flyktningestrømmene øker, og UNHCRs reserver er i ferd med å gå tomme. Vi styrker også posten for næringsutvikling med 40 millioner kroner. Vi står sammen med KrF om mye, og vi har en såpass lik innretning på områdene utdanning, sivilsamfunn og Afrika, at vi støtter KrFs forslag innenfor rammen subsidiært. President, Afrika er et kontinent med mange muligheter. Viktigheten av å støtte opp under godt styresett i Afrika som eksempler for andre land, både på det afrikanske kontinent og ellers, er ikke til å undervurdere. Høyre er glad for at regjeringen nå slutter seg til prinsippet vi har tatt til orde for i mange år, om at norsk støtte til multilaterale organisasjoner skal vris og målrettes, men vi må si at vi synes implementeringen er merkelig.
UNICEF en av de mest effektive og jobber med blant annet jenter og utdanning. De opplever nå et kutt. ILO derimot påviselig en av de minst effektive FN-organisasjonene og får en stor økning med regjeringens budsjett. Når det gjelder klima- og skogsatsingen, så reduserer vi veksten med 750 millioner kroner. Det mener vi helt forsvarlig. For 2012 det bevilget mer enn 2,7 milliarder kroner til dette. I midlertid bare 263 millioner kroner betalt ut. Det altså 9,7%. I tillegg står milliarder fra 2011 ubrukt på konto i Norges Bank. I stor grad skyldes dette mangel på gode prosjekter, vanskeligheten med å kontrollere prosjektene og korrupsjon. Indonesia for eksempel lovt 400 millioner kroner. Kun 2,8 millioner utbetalt. Som Greenpeace Indonesia sa på NRK 26.11. De ikke fornøyd med gjennomføringen av den norske skogsatsingen i Indonesia, og framdriften veldig liten. Mesteparten av de kontrollorganene som skal påse at innholdet i avtalen blir overholdt, enda ikke i virksomhet. Greenpeace Indonesia mener at Norge må være en mye sterkere pådriver, og også mer konkret. De advarer om at den omfattende korrupsjonen i Indonesia kan føre til at hele skogsatsingen stopper opp. President, mot bakteppet av et utviklingsbudsjett som 900 millioner kroner høyere enn det regjeringen la fram for 2012. Det ble omtalt som rekordhøyt. Mot bakteppet av en sterk satsing på jenter, utdanning, godt styresett, menneskerettighetsarbeid, næringsutvikling og flyktninger. Det til min mening bare trist at utviklingsministeren, fordi han ikke har saklige argumenter, velger å forsøple den viktige debatten om hvordan vi best kan bruke over 30 milliarder kroner på utvikling i fattige land. Til Klassekampen 9. oktober sier Holmås, citat, «Nå skal jeg si det jeg egentlig mener. Flere barn vil dø med Høyres og FRP's utviklingspolitikk, fordi de ikke får tilgang på vaksiner. Mange vil også miste muligheten til utdanning», citat slutt. Holmås vet at dette ikke sant. Høyre har ikke foreslått ett eneste kutt i helserelatert bistand eller vaksineprogrammer. Tvert imot har vi satset på helsebistand spesielt gjennom vaksineprogrammer. Da vi satt i regjering, doblet vi utdanningsbistanden, og vi har fortsatt satsingen i alle budsjetter etter det. President, det jo Holmås egen regjering som ansvarlig for at helse og utdanning de to eneste områdene innen bistanden som opplever en dels drastisk nedgang i andelen av bistandsbudsjettet. Det Holmås egen regjering som fjernet utdanning fra lista over prioriterte områder i bistanden. President, en så viktig debatt som den vi har i dag fortjener seriøsitet, og jeg tror de fleste forventer et annet debattnivå fra en statsråd. President, dette også en fin anledning til å anerkjenne den utrolig viktige og gode jobben våre soldater gjør både ute og hjemme. Mange som ute i internasjonale operasjoner, kanskje spesielt i Afghanistan nå, gjør en viktig jobb under vanskelige forhold. Vi fortsatt tungt til stede i Afghanistan og kommer til å være det i lang tid framover, både sivilt og militært. Vi har spesialsoldatene våre i Kabul. Vi sender om litt Telemark-bataljonen ned for å drive politimentorering. Vi har et taktisk luftelement gjennom Herkulesen, og vi kommer til å være til stede tungt lenge framover. Fortsatt vil norske soldater risikere livet på oppdrag i Afghanistan. Det krever vår oppmerksomhet, det krever ressurser, og det krever tilpasning. Perioden vi nå går inn i, med et forventet presidentvalg i Afghanistan våren 2014 og tilhørende rivalisering, maktbruk og uro, kommer til å bli krevende. Høyre vil signalisere støtte til en eventuell videreføring av norske militære oppdrag ut over 2014, dersom det skulle bli nødvendig. Som jeg sa i trontaledebatten i oktober, synes jeg det var påfallende å registrere at regjeringens trontale ikke inneholdt ett eneste ord om våre soldaters oppdrag i Afghanistan. Statsministeren brukte heller ikke noe av sin taletid på å anerkjenne den viktige jobben de gjør. President, 2013 et viktig år. Det begynnelsen på nye omstillinger i forsvaret, særlig i luftforsvaret, etter langtidsplanen. Kampflyanskaffelsen starter for alvor, og det noe som hele Stortinget har gitt sin tilslutning til. Vi har veldig høye forventninger fra Høyres side til den kommende personell- og kompetansemeldingen som regjeringen har varslet rundt årsskiftet.
Vi adresserer i vårt alternative budsjett de vanskeligste problemene. Manglende driftsmidler, bemanningssituasjonen, rekruttering og ståtid, både i sjøforsvaret og i de andre forsvarsgreinene. Vi styrker FLO. Det viktig i en tid hvor investeringene øker. Og vi ønsker å øke oppfyllingsgraden i Hærens avdelinger, som i dag underbemannet. Vi legger til rette for økt beredskap, også i forsvaret. Øvelser, samtrening, helikopterkapasitet, spesialstyrker. Vi ønsker et heimevern som faktisk kan løse militære oppgaver, og som får midler til øvelser og utstyr. Vi ønsker en kystvakt som får midler til å seile. Utfordringen med virkelighetsbeskrivelsen rundt den faktiske tilstanden i forsvaret fortsetter. Det flere utfordringer med det. Det ene behovet for en reell oppstilling av hvilken operativ evne vi har. Det forteller ikke så veldig mye at vi har så mange fregatter eller at vi har et moderne kampluftsystem. Spørsmålet hvilken operativ evne systemene og kapasitetene har. Når regjeringen i tillegg gjør sitt for å fortelle at det seier på alle fronter og ingenting som utfordrende, så det klart at gapet i virkelighetsbeskrivelsen mellom det som skjer i Forsvarsdepartementet og det som skjer i Forsvaret bare øker. Vi har en forventning om at personell- og kompetansemeldingen må levere bærekraftige løsninger som øker og beholder kompetanse i Forsvaret, men vi har også en klar forventning om at regjeringens fremtidige budsjetter må gjøre det samme. La meg sitere hva forsvarssjefen sa i vedlegg 1 i langtidsplanen fra regjeringen. Det at kampflyanskaffelsen finansieres med mindre penger utenfor budsjettet enn det forsvarssjefen ba om, gir han følgende kommentar til. Dette vil på sikt gjøre det krevende å videreføre bærende elementer i vår forsvarsstruktur. Han sier at det vil kreve en betydelig styrking av budsjettnivået, og det avgjørende at denne satsingen følges opp i de kommende års budsjetter. President, våre satsinger i budsjettet for 2013 inneholder blant annet økning til Hæren på 120 millioner, Sjøforsvaret på 145 millioner, Luftforsvaret på 105 millioner, Heimevernet på 150 millioner og Kystvakta på 50 millioner. President, vi villige til å betale for regjeringens beslutninger i motsetning til dem selv. Vi foreslår å styrke driftsbudsjettet i Forsvaret for 2013 med til sammen 616 millioner kroner. Samlet sett siden 2008 så har vi foreslått økninger i størrelsesorden 3,26 milliarder. Det vil gitt mer operativ evne, mer øving, mer trening. President, mye gjort for våre veteraner. De som har blitt skadd i tjeneste fortjener både anerkjennelse, og de fortjener et støtteapparat som tar vare på dem. Men det også mye som gjenstår. Og i dag nok ikke de største utfordringene i forsvaret og forsvarets oppfølging av veteranene, men i veteranenes møte med det sivile hjelpeapparatet. Særlig Statens pensjonskasse, NAV og helsevesenet. President, Høyre ønsker å liberalisere beviskravet for skadde veteraner for erstatning på 65G etter den særskilte kompensasjonsordningen. Til det setter vi av 50 millioner ekstra i 2013. Dagens system av erstatninger uoversiktlig. Det oppfattes som uklart og rotete, og det bør forenkles, strømlinjeformes og vurderes supplert med en type tjenestebasert, altså ikke erstatningsbasert, godtgjørelse. Kall det gjerne en slags krigspensjon. Vi gikk inn for å utrede en sånn ordning i langtidsplan. President, budsjettforslaget for neste år og omgrupperingsproposisjonen for i år viser med all tydelighet hvordan presset fra kampfly mot andre investeringer vil manifestere seg fremover. Dette advarte Høyre mot i langtidsplanen så sent som i juni. Manglende finansiering av kampflyene vil påvirke resten av forsvarsøkonomien de neste årene. Regjeringen legger inn mellom 9,5 og 15,5 milliarder kroner mindre til kampflykjøp enn det forsvarssjefen ba om. Og det forventes at det dekkes inn over det ordinære forsvarsbudsjettet i den kommende tiårsperioden. Konsekvensen har allerede meldt seg. I et svar til Høyre 19. oktober framgår det at for å skape rom for en økt utbetaling til kampfly med baseløsning, så hele forsvarets prosjektportefølje gjennomgått. Det betyr at mange prosjekter tatt ut, mange forsinket og mange redusert. Tilsammen beløper det seg også til 11,7 milliarder kroner.
Det dessverre alvorlig, og det det vi advarte mot så sent som i juni.